Vær så god, Per. Takk, Tore, og vel møtt til dere som har logget dere på. Og takk for sist. Det er jo et, det er en eksklusiv gjeng som får litt ekstra forpleining. Såkalte landslagsveterinærer. Og programmet i dag heter da fôring og fruktbarhet, eller fôringens betydning, eller jo, fôringens betydning for fruktbarheten. Det er jo et tema som de har vært innom flere av dere i kurssammenhenger som de har hølt. Så det er ikke sikkert at de har så veldig mye nytt å komme med, men kanskje for noen. Jeg vil først si litt grann om dette her med, ja, for det første så kommer jeg bare til å snakke om energi og hold i dag, for det er protein og urea, mineraler og vitaminer, det skal jeg spare til senere webinar, for det fantes at det ble for mye å kjøre gjennom hele greia på en 25-30 minutter. Men det som jeg har lyst til å påpeke, det er dette med roller, deres rolle i forhold til fôringsrådgiver. Vi som veterinærer, vi er biologer. Vi kan mye om vannfysiologi, om stoffskifte, hormoner og kuas fruktbarhet. Og derfor så er vi godt i stand til å forstå sammenhenger og kunne gi generelle råd hvordan virker fôringa inn og hva skjer når det går galt. Og jeg ønsker å ruste veterinærer flest til å ta en dialog med fôringsrådgiver. Og være i stand til å finne sin begrensning og spille bollen videre til de spisskompetente når det er mulig. Og det forventer jeg av rådgiver og at de spiller bollen og døkk. Der har det jo vært litt feilpasninger fra begge sider, tror jeg, opp gjennom tiden. Rådgiveren, han er jo da god, altså da tenker jeg på det, fôringsrådgiveren, det er et topp team fôring. De kan fôroptimalisering, de kan optifôr og strategifôring, og de må ta den oppfølgende kontroll med fôrplaner og at det fungerer. Når det gjelder energi, så til selve foredraget, når det gjelder energi, så er det størrelse og næringstilstand på kviger ved inseminasjon, det er viktig. Og holde ved kalving og energitapet etter kalving. Og når det gjelder kuas energistatus, så virker det først og fremst inn på fôropptaket. I neste runde, og sekundært ofte, da på ytelse, helse og fruktbarhet, og det er bare siste tema jeg kommer til å berøre, noe grunnig i hvert fall, litt innom helse kommer jeg. Og da er det da holdet ved kalving som er avgjørende, og holdtapet etter kalving. Denne figuren her i en eller annen utforming, den har de sikkert sett før, og kanskje brukt den nå på deres kurs for bønder. Men det dreier seg om at fôrbehovet blir større enn fôrinntaket, og du får en negativ energibalanse, en periode med negativ energibalanse. Og det at kyren er ikke på topp når det gjelder fôrinntak før det har gått en 8-10 uker. Og det er særlig nedsatt fôropptak og fôrutnyttelse omkring kalving. Og da skjer det jo veldig mye, og det vet de mye om, i stoffskifte og hormonstoffskifte hos kua, og det skjer noe med immunstatusen hos kua denne perioden. Så det som kua da ikke greier å dekke opp gjennom fôrbehov, det må jeg ta fra holdet sitt eller fra fettreserven sine. Og den kua her har da tapt 50 kilo på den første uken, og det må jo tas att. Og dess høyere kua går ut fra hoppet, altså dess fetere er ved kalving, dess større, dess lengre og brattere blir unnarennet her på vektkurven. Her er det en eldre undersøkelse som viser dette veldig tydelig på at hvordan holdet ved kalving styrer tørrstoffopptaket. Dette her er en metode med holdpoeng fra 1 til 4, så er 1,65 på den gruppe 1, det er ganske lågt, og 3,8 det er tett opp under maks, opp under 4. Så ser vi at tørrstoffopptaket varierer ganske mye innen disse tre gruppen her, og holdendringen var ganske stor. De tynneste dyra tar opp mest, og det er ikke så rart, de har vel ikke noe valg.
men skal mjölka också och det stiller en skepsis till när kua är på 1,65 med kalving. Det ska inte vara, men på 2,8 som I den sammanhang är medels så är törstofottaget bare 1,3 lågre på de tynneste dyra, men hvis vi går til de fete dyra på 3,8 I snitt, så det jo hele 2 kilo tørrstoff i differanse. Og de dyra de mistet helt 12 poeng, og det langt over det som forenlig med god fruktbarhet og helse. Så nevnte jeg dette med immunforsvar omkring kalving. Og her jeg referert til en amerikansk undersøkelse som har stått I Journal of Dairy Science. I og med at det store fysiologiske omstillinger hos kua omkring kalving, så går det utover produksjon og funksjon av de hvite blodlegemer, både neutrofile granulocytter og lymfocytter. Tydelig nedgang her I forhold til den referanseverdien da 100, så de bygger opp før kalving for å stå og ruste, men likevel så kommer de langt under pari, sånn etter kalving, særlig de nøytrofile. Det også angitt at immunoglobulin-mengden redusert I denne perioden. Så man tenker på da tiltak for å minske det metabolske stresset som dette gir. For stort holdtap og underernæring gir et stress, og det man prøver da å bøte på gjennom å optimalisere all energi og protein, optimalisere vannfordøyelsen, og man må ikke glemme tilførsel av selen og E-vitamin for å få opp immunstatusen som den så sårt trenger I forhold til å redusere risikoen for I denne sammenhengen, særlig mastitt og metritt. Litt mer metabolisme. Hva gjør energiunderskuddet med metabolismen og med reproduksjon? Jo, det et stoff som heter plasmaleptin, som et peptidhormon, og det frigjøres fra adipøse vev. Og det påvirker faktisk sultsenteret, det I henhold til litteraturen. Og derfor så det en av grunnene til at fete kyr da har et dårligere fôropptak. Det mange andre faktorer sikkert, mer eller mindre kjente, som påvirker dette. Blant annet fyllning I vomm med fett fyllning I bukula med fett, for eksempel, en rent fysisk årsak. Som praktiserende veterinær så har de jo fortsatt kjennskap til ketose, Og vi som litt eldre, vi har veldig kjennskap til det, for vi har behandlet mye ketose. Og vi vet jo, I hvert fall det, alle sammen, at for høye nivå av ketonlegmer og frie fettsyrer, det skjer etter kalving, I større eller mindre grad. Likens så blir det da et redusert glukosenivå på grunn av energimangel, insulinnivået reduseres, og IGF-1, altså insulin-like growth factor 1, reduseres. Som produseres da I levera. Dette da linken, du ser stoffet her som endrer seg, da linken opp mot de endokrine eller de endokrinologiske effekter, og de veldig mange. Jeg skal bare ta dem sånn summarisk uten at jeg skal kommentere det noe mer, men GnRH, nedsatt syntese og sekresjon, jeg har nedsatt gonadotropinsekresjon, og særlig LH, LH jo som de vet, særlig kritisk for å få til en eggløsning. Nedsatt evne til LH-respons I granulosa-cellen I ovariet. Og LH-pulser, altså de som ansvarlig for ovulasjon, svekkes eller uteblir. Det også angitt nedsatt østrogenproduksjon I den dominante follikelen. Og det rapportert redusert eller gjort forsøk som viser redusert progesteronproduksjon i corpus luteum. Og attpåtil redusert prostaglandinsekresjon fra uterus som for eksempel kan medføre uregelmessige sykluser. Så nærmer vi oss det praktiske nivået her. Dette her kan da resultere I forsinket igangsetning av syklus, noe det ofte gjør. Vi kan få en forsinket eller manglende ovulasjon,
og en redusert størrelse på den dominante follikelen er angitt i noen papers. Forstyrrelse i befruktningsprosessen, flere ubefruktede egg, og nedsatt kvalitet på embryoet, som resulterer i neste omgang i embryodød. Når det gjelder utrus, så er det beskrevet at det blir en forlenge inflammasjonsperiode og en forsinke ovulasjon. Nei, forsinke involusjon, unnskyld. Involusjon. Og rent praktisk så betyr dette fruktbarhetsproblemer i form av brunstmangel av sykli, mer omløp, mer eggstokksyster og mer bøybetennelse. Den siste diagnosen ikke så vanlig i Norge, men vi skal være litt oppmerksom på den, for vi i ferd med å ligne mer på driftsforhold i utlandet med store besetninger og større smittepress. Når det gjelder sykdom, så kommer jeg ikke noe nøye inn på det som sagt, men det er veldig tydelige sammenhenger mellom stoffskifte og infeksjonssykdommer. Det har vi sett i en undersøkelse som vi hadde, det større prosjekt som vi hadde ansvaret for en tittal år siden, som jeg skal si litt nærmere om etter hvert. Og det var i Ketosens hjemland i Nord-Østerdalen vi gjorde den undersøkelsen. Det er flere som gjør krav på det i hjemlandet da, sikkert, men Nord-Østerdalen var i hvert fall ett av dem. Her er en kurve som ligner veldig på den av de første jeg viste, men bare at her er vekta byttet ut med holdpoeng, og den kurva her mister da et helt holdpoeng i løpet av de første 9-10 uken, og det gjør et ustraffe. Gjenopptakelse av syklus, det er det mange dyr som ikke har i den perioden det er så sterk nedgang i hold. Og en forsker som hette Butler, som er en av de største guruer innen det feltet her, han fant at i snitt, i sine undersøkelser, fant at i snitt så skjedde gjennomtakelsen en 10-12 dager etter at energibalansen var gjenoppnådd. Og her har vi Butler. Han fant en lineær sammenheng faktisk mellom days to negative energy balance nadir, altså når det snur, når det begynner å jevne seg ut, balansen er oppnådd, og days to first ovulation på y-aksen der. Og hvis den går inn på den kurven her, så vil den se at det er ca. 10-12 dager da, fra energibalanse oppnådd og til første ovulasjon. Det er solide undersøkelser han Butler har gjort. Den er helt fra 1981, men han er still going og gjør stadig nye publikasjoner omkring dette her. Men dette er Bibelen. Så er det en annen bibel, med litt i anførsel kanskje. Dette her med hvorfor skjer det omløp, og her er det en forsker som heter Britt, som på 90-tallet publiserte en modell for hva som skjedde når kyr i negativ energibalanse fikk omløp. Og her ser vi sånn skjematisk, så er det eggløsning her hver tredje uke fra dag 21 og utover. Og det ferdige egget det har i fortid på 50-60 dager. Og han mener da at i utviklingen av utviklingsperioden av dette egget, så er det viktig at kua er noenlunde i energibalanse, for ellers så vil det bli lite insulin og mindre mengde glukose i sirkulasjon og i egget ovum. Og dette gjør at egget blir svakere når de er klar for ovulasjon. Og dermed så går de lettere til grunnene. Og det er også teori som er forsterket gjennom annen litteratur på at det er redusert størrelse på det gule legemet, og dermed så får vi også lavere progesteronutskillelse og mindre evne. Hun har mindre evne til å beholde det befruktede eggcellet.
Den här plansjen här har de muligens brukt på deres kurs, og den det er mange som liker den, men den krever litt biologisk forståelse og riktig forklaring, ellers så kan det jo se ut som at det, her er saken klar. Det er bare å la vare og inseminere på tredje og fjerde egg. Jeg er ferdig med det. Men det er jo midt oppi den riktige inseminasjonstiden, så det, medisin er jo selvfølgelig å prøve å rette ut den djupe kløfta her. Den vil jo aldri bli helt utrettet, men gjøre den negative energibalansen mindre dramatisk, slik at de egget her også vil være robuste. Her er det noen amerikanske forskere som har sett på effekten av holdtap. Og hvis vi ser på holdtap på opp til 0,5 poeng, sammenlignet med 1,5 oppover, så er det halvering av drektighetsprosenten. Og det er en gradvis avtrappende drektighetsprosent med høyere holdtap. Vi gjorde en undersøkelse på dette her og andre ting i den såkalte holdundersøkelsen eller holdprosjektet i Nord-Østland. I 2001 ble det publisert. Og det var også da ca. 20 besetninger i hele regionen som ble holdvurdert hver måned av en gjeng med rådgivere som var stedlige rådgivere som ble opplært til og ble synkronisert i holdvurderingsmåten sin. Vi delte da dette ble i underkant av 1000 dyr som da ble holdvurdert hver måned i litt over et år. Vi grupperte som med lite holdtap, moderat holdtap og stort holdtap, og vi fant at det var 50% mindre sannsynlighet for trektighet etter første ins ved stort holdtap versus lite holdtap. Det var også forskjeller mellom moderat holdtap og lite holdtap, men det var ikke signifikant. Men dette er samsvaret veldig godt med den forrige, den Ferguson-kurven. Der er det omtrent også en holdering. Vi fant også at avstand fra kalving til konsepsjon, den var i gjennomsnitt 12 dager lengre før hvert hele poenget holdt opp. Og det sies av forskere som har greie på dette her, at det er ganske mye for en enkelt faktor. Så vi anbefaler maks holdt opp til 0,5, kanskje opp i 0,75. Og det er veldig i tråd med hva utenlandske forskere sier. Til så lenge jeg var på en kongress der dette var et tema som det ofte er, og da slo vedkommende forsker fast at 0,5 det måtte man ikke overskride. Men det er vanskelig å holde på den absolutte grensa i praksis, da. Men ha det i bakhuet. Jeg tok med en figur her som ikke har noe direkte med fôring å gjøre, men derfor også viser dere hvordan andre sykdommer og foringsavhengig eller ikke, så vil de ha en innvirkning på tomperioden etter kalving. Og tomperiode, for lenge tomperiode, kan det bety at de er sent i gang sett, eller at det er mye omløp. Det sier ikke undersøkelsen noe om, det er bare målt på da for lenge tomperiode. Da ser du mastbiten, og den kan jo være foringsbetinget. Der har vi en forlengelse på cirka en uke, tilbake til etterbud. Ni dager, og det samsvarer veldig med et materiale som vi gjorde opp her i Norge for et par år siden. Mjølkefeber er jo en stoffskiftesjukdom som har med foring å gjøre. Cirka 14 dagers forlengelse. Børebetennelse, da er du helt opp i en 3-4 uker. Og halthet enda høyere, da er det opp igjen 6 uker. Men halthet, der har jeg sett mange forskjellige undersøkelser, og det er stort spenn, men det har da sammenheng med graden av halthet og varigheten av haltheten, så klart. Jeg vil litt tilbake til ketosen, i og med at den er så nært knyttet opp mot fôring og fruktbarhet. Og her ser vi at det er en undersøkelse med Arne Ola Refsdal gjorde i ketosens velmaksdager. Det var litt vanskelig å gjøre slike undersøkelser, i hvert fall var materialet der. Og her ser vi at
at det gir seg utslag i en reduksjon på en 2-5%. Og over det og faktisk på første kalvra som jeg har sett ringe rundt her. Avhengig av om det blir fikk ei behandling eller flere behandlinger som noe som slett ikke var uvanlig den tida. Og vi skal ikke klappes på bryst og si at vi ikke har ketose eller nesten ikke har ketose. For den kan komme litt opp i litt større grad, tror jeg, i hvert fall personlig mening. For når kvoten skal fylles, økte kvoter og man må produsere mer per ku kanskje, og fôret kan variere, så kan ketosen fort komme. Det som mer aktuelt i dag, da, det den subkliniske ketosen som vi ikke har noe egentlig mål for. Men den opptrer noe tidligere, den opptrer 1-2 uker etter kalving, og i utlandet så skriver de at dette her er et besetningsproblem i større grad. Og nyere undersøkelser fra Kanada som jeg refererer her, de sier det at 20-50% lavere tilslag på første inseminasjon når kua har hatt en subklinisk ketose tidlig etter kalving. Så det slår tilbake litt senere i laktasjonen når kua skal insemineres. Likens høyere frekvens av vørebetennelse og økt risiko for mastitt og løpelidelser, redusert immunstatus. Så vi ser at dette føyer seg inn og går i sommerleie altihop i forhold til om du kaller det subklinisk ketose eller om det målbar holdnedgang, holdtap. Så litt om den praktiske bruken av holdvurdering av mjølkekyr. Der det jo et system som jeg vet noen av dere bruker i hvert fall, eller er kjent med, og noen bruker. Og her, der det altså en anbefalt holdprofil på den røde tjukke linja fra 3,25 opp i 3,75 ved kalving, og så en reduksjon da på 0,5-0,75, utflating, og så en forsiktig stigning når kua har tatt kalv, og tørstoffopptaket er på et maksimum, og så veldig viktig, en utflating av kurven i sin tida. Og den kua her da, som er holdvurdert regelmessig fra kalving, starter på 4 og detner i 3 og holder seg der, men blir ikke inseminert. Hvorvidt det har vist brunst, det sier ikke tabellen eller sier ikke grafen noen ting opp, men det er i hvert fall ikke inseminert før etter 100 dager, så her har bonden mistet mye tid, som sannsynligvis kan relateres til holdtapet. Så ser det som kua har tatt kalv, i hvert fall er det ikke registrert flere inseminasjoner, og her går det opp på 3,5 helt flott, helt til å begynne å nærme seg sin tida, da ryker opp i hold, og er her ved inngangen til eller ut i sin tida, på 4,25, og risikere å komme inn i sommer under sirkelen at neste runde. En plansje her på kviger. Den ble gjort for noen år siden i samarbeid med noen studenter fra veterinærhøgskolen som skulle ta fordypningsoppgave på tema. Og en del teknikere her i Østlandsområdet ble opplært i holdvurdering. Og gjorde holdvurdering i forbindelse med inseminasjon, første gangs inseminasjon av kviger. Det var bortimot 2000 kviger som ble holdvurdert i forbindelse med inseminasjon. Og da ser vi, markert med rødt, her er det en signifikant dårligere ikke-omløsprosent på de som er de feteste kvigene. De andre bare her er det ikke signifikante forskjeller på, men når ei ku har fire ved inseminasjon, så har det i hvert fall 4 ved kalving, så det ønsker vi altså ikke. Den tynneste gruppa her, den var i helt marginal antall for å kunne regne signifikans, men det kunne lov seg gjøre. Men det viste seg at i ettertid at mange av de dyra ble utrangert. Så om det var dårlige kviger, det sier ikke historien noe om, men i hvert fall våres konklusjon er at en kvige inseminasjon bør være på 3-tallet.
Her holdvurderingsmetoden med bilder og tekst på forsida og dette her tegningen og mer detaljert tegning og tekst på baksida. Den er det flere av dere som har hørt borti. Det har vært tatt utgangspunkt I en amerikansk metode, og så tok vi modifisert den I forhold til NRFQ I forbindelse med prosjektet som vi omtalte tidligere. Ja, hvor ofte skal kyrne bedømmes? Det kommer jo litt an på kalvingsmønstret I besetningen. Men ved konsentrert kalving så kan det greie seg med bedømming altså på strategiske tidspunkt I laktasjon. Det vil si I ved kalving I høylaktasjon, I midtlaktasjon og kanskje senlaktasjon eller inngangen til sintida. Ved spredt kalving, så for å få med seg alle dyra på ulike tidspunkt, så må den ha regelmessig bedømming ved fast intervall. Da må det igjen ikke gå mer enn 3-4 uker, eller kanskje 4-5 uker. For da vil en miste en del informasjon som kan være viktig I rådgivningen. Så noen starter opp med en sånn holdvurdering I besetningen, det de som gjør det, om det rådgiver som gjør det, så får en fort en oversikt. Da kan en få en oversikt over en profil for besetningen, særlig når det på et tilfelle I hvert tidspunkt, særlig når det store besetninger og spredt kalving. Jeg kan vise deg hva jeg mener med det. Dette her da en holdvurdering av enkeltdyr, på et gitt tidspunkt, og hver enkelt plott her, det ei ku på den dagen, ei bestemt ku. Så det forskjellige farver og forskjellige utforminger på det, så det punktet I forhold til om det første kalver eller eldre kyr. Men vi ser her allerede på den profilen der, at her det en samling oppi her tidlig etter kalving, så det tyder på at de veldig fete ved kalving. Vanskelig å uttale seg her om det flere som går djupt, men det ser ut som at de holder på å gå oppad her. Denne må jo arbeides videre med, og det må tas gjentatte målinger eller vurderinger for å forsterke det inntrykket som en utgangspunkt har. Så det litt for lite å bygge på, men med enda flere kyr, dette vel bare en 20-25, hvis du har en 50-60 dyr, så vil du ofte få et veldig sterkt inntrykk som vil eller et solidt inntrykk som vil forsterke seg og vil bli bekreftet etter hvert som en foretar flere vurderinger. Så spørsmålet, hvem skal bedømme dyra? Ja, gjerne døkk. Veldig gjerne rådgiver. Men det bonden som blir den stabile holdvurderer. Men jeg anbefaler bønder å kjøpe slike tjenester, fortidsvis ta rådgiver, men vi må gjerne selge slike tjenester de også. Men han må ha en korrigator innimellom. Han blir blind for egne dyr, og da må han ha rådgiveren eller veterinæren til å gå sammen med I fjøset I ny og ned for også å korrigere seg. Til slutt litt om aktuelle tiltak når dyret for feite ved kalving. Nå vi over på den generelle rådgivningen I grenseland til den spesielle rådgivningen som I mange tilfeller riktigst å overlate til skarpskodde foringsrådgivere, som jeg sa innledningsvis. Men hvis ett eller flere dyr veldig fete ved kalving, så får du gjort veldig lite med det, utenom å sørge for optimal foring til laktasjon. Bruk nok kraftfôr. Og fôr riktig, plei vomma, og gjør alt på riktigst mulig måte som de vet mye om, som gode vomfysiologer de Men for resten av flokken, og eventuelt for neste år, for de dyra som kommet I uføre, så det styring med kraftfôr og grovfôr I midt- og senlaktasjon, slik at den ikke kommer I det uføre som den ene grafen jeg viste hadde.
Og så det jo også slik at riktig fôring økonomisk fôring, for det at der det brukes i mange besetninger, så brukes det for mye kraftfôr i senlaktasjon. Det kan man godt, når kua har også maksimalt tørstoffopptak, så kan man godt bytte ut en del av det med grovfôret, og levare, eller unngå at kua legger på seg. Og så får man heller bruke de kiloene sparet der på å gi nok kraftfôr i tidlig laktasjon. Gruppering, omplassering, seksjonering, det enkelt i noen fjøs, ikke så enkelt i andre fjøs. Det i hvert fall ikke så enkelt i båsfjøs, bortsett fra at den kan eventuelt omplassere noen slik at du får litt gruppering på bortover båsrekka, men det ikke så lett, og alle får det som gode fôret, så blir det fort noen fete kyr. Men diskuter det med bonden, og prøv å tilnærme seg noen optimale løsninger. I løsdriftsfjøs det jo litt enkelt. Det bygges jo nesten til løsdriftsfjøs i dag uten at det egen avdeling for finkyr. Og der må jo de vare på pletten og gi de anbefalinger som riktig. I riktig store fjøs, i hvert fall i utlandet har jeg sett, der har de flere grupperinger. Og da det jo enklere. Det viktig å ikke overtrille sinetidslengda. Det ikke bestandig en styre. Av og til må man sette bort en ku uten at man har tenkt det tidligere enn tenkt. Men hvis du står vekk, ståltur mer enn 7-8 uker, så har kua veldig lett for å bli for fet. Selv om den prøver så godt den kan på å stabilisere holdet i sinetida. Så uansett gjelder det steady state i sinetida. Eventuelt legge på seg hvis det de er tynne ved inngang til sintia. Stabilisere hold i sintia. Men vær varsom med forsøk på holdreduksjon i sintia, for da viser jeg at man kan få noen ubehagelige tilfeller til fettlever. Ja, da var jeg ferdig. Så da takker jeg for oppmerksomheten. Jeg merker ikke å telle dere, men jeg vet at de der. Så da, men nå det muligheter for å stille spørsmål, Tor, ikke sant? Det riktig, det det. Så da det bare å skrive inn spørsmålene under chat eller under questions and answers. Det gjør det egentlig som det vil, men så skal Per besvare den nå. Fortløpende. Så skal vi se om det dukker opp noe her. Vi har fått ett her serie, så det er under chatet, Per. Vi kan jo gjenta spørsmål. Må vel gi, det en kommentar eller kanskje en konstatering. Det fra Gunnar Dalen. Må vi gi mineraltilskudd hvis man fjerner kraftfôr i sin tid? Ja, helt klart. Den anbefalingen som presenteres i dag, eller som doseres i dag, det vel 3 kilo eller under der, da må du gi et mineralnæring. Så det bra at du påpeker det. Det skal vel nå til at den kommer under 3 kilo i senlaktasjon, men gjør den det, så må den passe på det da. Det var det vi hadde fått foreløpig. Jeg avventer jo litt da, for å se om det for jeg vet jo at noen kan bruke fryktelig lang tid på å skrive. Smitta har gått skrivemaskinkurs. Men vi lar tida gå litt her og ser om det noen flere som har noe på hjertet. Og det ikke det, så kommer vi til å avrunde nå ganske snart og avslutte. Det jo gjort opptak til presentasjonen hos Per, så de som da ikke har hatt anledning til å følge det her, vil kunne spille av opptaket ved å gå på Geno sine websider. Så hvis det hører noen som lurer på det, så det bare henviser dem dit.
så skal det være greit å finne. Ja, det har ikke dukket opp noen spørsmål mens jeg har tørre pratet, så da tror jeg, nei, der kom det et oppfølging fra Gunnar Dahlen, Per, så da må du den taske få deg på luften igjen. Ja, det en kommentar fra Gunnar Dahlen igjen, og han skriver at vi ser en del tidligketos i distriktet vårt, ja. Og Gunnar, du kjører jo praksis i et ganske intensivt område med store besetninger og sikkert høy ytelse, så det tror jeg nok at kan være viktig, og jeg tror det en forsmak på noe mer, kanskje. Og så spør Gunnar igjen, bruker du human blodtrykksmåler? Human blodsukkermåler til å måle beta-hydroxysmørsyre i blodet. Kjempebra, avansert. Det jo flott, og da har du jo kontroll med den tidlige ketosen da. Men jeg kan jo spørre deg, da, behandler du dem eller bruker dette som en rettledning hvis beta-hydroxysmørsyre høyt, men kua klinisk frisk, så blir det vel kanskje ikke behandlet? Men det en god, et godt hjelpemiddel til å gi de gode rådene. Hvis kua frisk, er det energibalanse? Ja, i hvert fall nesten. Ja, det temaet her det jo det et stort tema, og jeg antar at vi kommer nok i denne det landslagsforumet vår, så kommer vi nok mer tilbake til det tema her, og hvis det noen som har noen spørsmål til neste som blir med på neste webinar, jeg vet ikke når det blir, jeg har ikke lagt noe opplegg for høsten, men jeg tenkte at vi skulle ha en runde på protein og urea mineraler, så da går det jo an å spørre om energi da, og det henger jo ihop dette her. Ja, og gir energitilskudd, sier Gunnar, og det jo fornuftig. Det et godt gammelt knep fra ketosetiden og det, Gunnar, som etter behandling av ketose. Ja, men Tore, da tror jeg vi gir oss der. Da sier vi takk for oss. Rett og slett, da avslutter vi her, og takk for deltagelsen til alle sammen. Ha det bra!